hei alle sammen. For en lang, lang tid tilbake, sikkert 6 måneder, fordi jeg så himla treg, så spurte jeg dere, eller jeg sa at jeg hadde kjøpt dette øyenbrynskittet, og så lurte jeg på om dere ville ha en video hvor jeg viser den. Jeg kommer ikke til å omtale den, fordi den dårlig. Men jeg tenkte jeg kunne lage en type video-review, bare sånn for å si hva jeg mener om den, for jeg vet mange har sett type YouTube-gurur omtale den her og skryte den opp i været. Jeg ikke så enig, så derfor så tenkte jeg, ok, jeg gir i hvert fall min mening om den. For de dere som ikke vet hva dette det burde jeg kanskje sagt med en gang. Dette Anastasia Beauty Express for Brows and Eyes. Og det som sagt, et øyenbrynskitt. Her står det på en måte, og der dere. Her står det instruksjoner, og det som morsomt med denne greia her, at det følger med sånne litt små stensiler for å tegne opp bryn. Det på en måte det som det mest unike med den. Ideen med dette kittet at du skal på en måte ha alt du trenger for å kunne tegne opp bryn på farten. Du har kost, du har voks, du har øynbrynefargen, du har to øynskygger som jeg på en måte ikke helt skjønner på en gang hvorfor er inne her, og så har du instruksjonene på hvordan det hele skal gjøres. I tillegg til det så har du disse stensilene, og det 5 ulike stensiler. De møkte, jeg beklager. Jeg har ikke de vaske de, for jeg bruker ikke disse så ofte. Men når du legger den innpå, så vil foundationen smitte over på disse. Derfor er de litt sånn møkte. Men de 5 ulike som følger med i kittet, disse stensilene, High Arch, Full Arch, Petite Arch, Slim High Arch, Medium Arch. Konseptet med denne, eller ideen, eller hva du skal gjøre, som står i oppskriften. Jeg sier det bare veldig fort, fordi jeg vet det flere av dere som ikke vet hva dette egentlig dreier seg om. Men du påfører først voksen med denne lille kosten her, for at fargen, 1-2, skal sitte bedre. Nå gjør jeg ikke dette her, jeg skal gjøre det på slutten, uten voks, og jeg skal forklare hvorfor om litt. Så legger du denne her mot øynbrynet ditt. Denne her skal være parallell, horisontal parallell. Slik at den streken fullstendig rett. Så legger du den mot, og så fyller du inn med denne kosten også. Konseptet jo veldig, veldig bra, fordi det blir sånn, åja, jeg slipper å tenke på hvordan brynene mine Så konseptet veldig, veldig genialt, men det på en måte en del problemer som jeg støtter på når jeg bruker dette produktet. Problem nummer 1 som jeg har, at ingen av disse her veldig passende for mitt bryn. Nå poenget at du på en måte skal få et nytt bryn som ser mye bedre ut og allting, men jeg ikke veldig fan av å bruke en stensil og fake bryn som jeg ikke har, fordi det veldig sjeldent at det holder i løpet av en hel dag, og plutselig så begynner det å skli ut, og så bare, oi hei, prøver å ha et bryn jeg ikke har. Så for meg så blir det litt sånn, jeg noe mellom full og medium arch. Arch. Det som problemet med medium, at når jeg påfører den, så vil fargen gå alt for langt ut på siden, så det ser litt sånn russisk vaskekone ut. Jeg vet det veldig slemt å si, men det det inntrykket jeg får. Så det problem nummer 1. Jeg må på en måte gjøre om på litt mye da, når jeg bruker disse stensilene. Problem nummer 2 voksen. Denne voksen her gir meg urenheter sånn. Man skulle ikke tro at en øynbrynne voks burde gi urenheter. Men jeg får urenheter i bryn dersom jeg ikke forsiktig med produkter jeg bruker der. Og denne voksen gir meg urenheter utrolig fort. Det skal sies voksen god fordi den faktisk gjør det den skal. Den gjør at fargen holder lenge. Men når den gir meg urenheter så blir det litt sånn, ok, jeg kommer ikke til å bruke den. Problem nummer 3. Disse fargene som du skal bruke på brynet alt for mørke. Dette den for blond. Denne her kommer to eller tre ulike versjoner, og disse fargene varierer utifra hvilken versjon du velger. Problemet bare at de blir begge feil for meg. Ikke bare fargen feil for mine farger i hår og hud, men den blir også alt for mørk. Så hvis du ønsker å prøve denne her, så bruk blond med mindre du fullstendig mørk. Det som litt morsomt da, at her i USA så har vi en TV-kanal som heter QVC. Og på denne, det på en måte en type TV-shop-kanal. Du kan kjøpe produkter, type gamle damer som sitter i sofaen sin og ringer opp og kjøper produkter. Og denne her var faktisk på det programmet, så jeg satte meg ned for å se. Fordi hun Anastasia, eller hvordan, russiske dama, hun var der for å demonstrere hvordan det fungerer. Og det var veldig hjelpsomt, fordi jeg fikk se hvordan hun faktisk gjorde det.
som er litt annerledes enn det det står i bruksanvisningen. Måten hun gjorde det på, hun påførte først boksen, så la hun denne mot øynbrynet, og så tegnet hun bare opp key points, koordinater nesten, sånn at hun tre streker hvor ting skulle begynne, hvor ting skulle slutte, og deretter tegnet hun inn etterpå. Dette er litt annerledes enn det det faktisk står i bruksanvisningen at man skal gjøre, men selvfølgelig det er en måte å gjøre det på som kanskje gjør det litt enklere. Som sagt, produktet holder på brynene en grei dag, om det ikke er veldig, veldig varmt. Her i Kalifornien blir det veldig, veldig varmt om sommeren, død, selvfølgelig. Og da vil jeg svette, og det vil renne av, så jeg er ikke super fornøyd med holdbarheten, men den er helt ok. Poenget med denne her er jo at ting skal gå veldig raskt og enkelt når du har lært deg hvordan du skal gjøre det. Men mitt problem blir da at dette her blir såpass feil på meg at jeg blir sittende i etterkant og korrigere. Og da tar det plutselig lengre tid enn det egentlig burde gjøre. Ikke et produkt jeg anbefaler i det hele tatt. Jeg mener husk at den var ganske dyr. Dyr i forhold til USAs standard. Mener rundt $30. Husker ikke, men cirka. Og det blir litt bortkastet for meg altså. Disse fargene her forresten. Skjønner jeg liksom ikke helt poenget. Jeg bruker liksom ikke de. Denne lyse fargen her er veldig, veldig fin. Den er på en måte en sånn beige. Ja, det synes jeg ikke så godt. Men den er veldig, veldig fin. Men jeg bruker de liksom ikke. Jeg skjønner ikke hva disse er. Hvorfor de er i denne paletten. For de kunne lagd den mindre dersom de hadde droppet de to øyneskygget fargene. For det blir litt sånn. Ja, jeg bruker jo ikke samme øyneskygge hver dag. Og disse to fargene her. Så det blir litt sånn. Feil for min del. Så min anbefaling er. Styr unna og bruk heller en type øynskygge blyant hvis du er komfortabel med det, eller pudder og øynbrynskost. En skrå øynskyggekost fungerer helt fint. Så nå skal jeg prøve å gjøre det mot at dere ikke ler av meg. Ja, særlig. Jeg ler av meg selv, så det er lov å le. Men nå skal jeg vise dere hvordan dette her skal gjøres. Dere bør huske at jeg allerede har påført øynbrynskygge i dag. Jeg bruker denne lille fancy saken fra Mineral Hygienics, tror jeg, i blond. Som ser sånn ut. Denne her har jeg brukt. Jeg likte den ikke så godt i begynnelsen. Men nå liker jeg den veldig godt. Så jeg har brukt denne her veldig mye i det siste. Spesielt fordi den har denne lille kosten i andre enden som er veldig, holdt jeg på å si convenient, men det er ikke norsk. Veldig, ja, dere vet hva jeg mener. Så da bare begynner jeg å påføre. Så nå har jeg zoomet dere litt igjen, så dere kommer litt nærmere. Så jeg tar denne kosten her som følger med. Jeg er ikke veldig fornøyd med denne kosten her, altså. Men det går. Hvis noen synes jeg ser for mye ned, så er det bare fordi jeg trenger et speil til dette her. Jeg kan prøve å gjøre det med denne også, men det ender sjelden bra. Så jeg påfører voksen over hele brynet. Denne voksen er veldig, veldig klissete. Jeg synes ikke denne kosten er spesielt super, fordi den er såpass tynn at den blir sånn. Så hvis du har en annen type litt tykkere øynbrynskost, eller også en skjev øynskyggekost, det fungerer også bra. Fordi den legger seg litt sånn klumpete. Når det er en såpass tynn kost. Mine bryn er type veldig fint hår. Jeg har samme fine hår her som jeg har på hodet. Dessverre. Og det gjør at, jeg vet ikke om det synes, men brynene klistrer seg på en måte til huden min når jeg bruker voks. Det er derfor jeg er litt mer glad i å bruke gelé. Hvis jeg skulle brukt full arch, så hadde den gått helt bort dit. Det er litt langt, så da prøver jeg medium. Dette er medium. Jeg vet ikke om det synes. Jeg skal bare plassere den, og da trenger jeg en speil, så bare unnskyld meg. Sånn, da har vi denne på. Så bruker jeg den lyseste skyggen, fordi den andre er jo nesten svart. Og så påfører jeg logisk nok der det er open space. Hvis du har en annen kost til dette her, så bruk gjerne en annen kost, for denne her er veldig liten, så det tar veldig lang tid å fylle inn alt. Med mindre du har helt slanke bryn, så burde det gå fint. Men bruk gjerne noe annet, for denne her er ikke veldig god. Der ble jeg så lei at jeg skal ta en type øynskyggekost og gjøre dette her i stedet. For da går det så mye fortere. Sånn, da har jeg. Unnskyld at jeg lever. Dette her blir veldig mørkt. Og så tar vi den av. Ja. Det ble ikke så veldig fint, for å si det sånn. Det er også, det burde jeg sagt tidligere, men fordi denne stilen har en på en måte stopp her, så blir det sånn hakk. Litt irriterende. Så når dette er gjort, herregud, så tar jeg. Forsvant foundationen min, gutt. Ja, ja. Så tar jeg denne her, og så må jeg begynne å korrigere. Unnskyld meg, altså. Det kan ikke gå ut sånn. Ja, jeg tror kanskje jeg foretrekker det.
Nå har jeg ikke perfekt bryn, jeg har ikke fin bryn i det hele tatt. Jeg skulle ønske jeg visste en eller annen sånn brynmann her i Bay Area som jeg kunne bedt, men det vet jeg ikke om. Men den blir, for å måle opp, så blir den ganske mye lenger enn det den skal være. Mitt bryn burde slutte der, og den slutter der. Det blir på en måte litt gærent. Ja. Jeg kan ta det andre brynet også, bare sånn for å se hvordan det ser ut sammen. Sånn, da har vi det andre brynet på plass. Det ble jo ikke litt engang, men det er samme. Så må vi koste over det lille området her som blir litt gærent. Unnskyld. Det ser jo ut som en... Herregud, jeg kan ikke gå ut sånn. Det skulle liksom ut etterpå, ja, men det tror jeg kanskje vi dropper. Make-up-bjerner, kom hit! Når jeg gjør det her, så føler jeg på en måte at brynene blir meg. Eller at hele ansiktet mitt bare er bryn. Fordi når det blir såpass mørkt, så... Det er ikke veldig fint på meg, for å si det sånn. Så jeg tror vi bare fikser det her med en gang. To sek. Sånn, da ble det straks litt bedre. Det er klart med veldig dominerende bryn, som jeg bare ikke takler. Sånn, da ser vi sånn halvveis normal ut, så får vi bare vaske bort vekk. Vaske vekk det siste med make-up-fjerner, fordi det funket ikke så godt med vann. Men uansett, har du veldig god tid til å gjøre det her om morgenen, så kan det sikkert fungere. Og har du bryn som på en måte er lett stylet, jeg vet ikke om du styler bryn, men du skjønner hva jeg mener. Hvis du har det, så er disse stensilene helt ok. Men du må som sagt lære deg litt til hvilken du skal bruke, hvor langt ut du skal gå, den type ting. Denne her synes jeg er fullstendig bortkastet. Jeg liker ikke kosten, voksen gir meg urenheter, og de fargene her er for mørke. Så derfor så pleier jeg som regel når jeg ønsker å ha litt tydeligere bryn. Fordi den fungerer fint til å få tydeligere bryn om du bare vet hvordan du skal bruke den. Så bruker jeg denne her veldig, veldig møkte fordi den får foundation på deg. Men det jeg gjør er at jeg tar med medium arch, som er den jeg bruker. Jeg går bare ikke helt ut i kanten, for da får jeg brun ned dit. Og så tar jeg med en øyenskygge som passer bedre. Jeg tenkte jeg skulle vise dere den jeg bruker. Det er Naked fra Urban Decay Naked-paletten. Det er den fargen som passer mine bryn best. Den ser... Det er den der. Den ser veldig lys ut, men du bør alltid påføre en lysere ton enn det du tror du skal ha. I hvert fall i begynnelsen til du lærer deg hva du kan påføre uten å se ut som et fugleskremsel. Så det er det jeg gjør, hvis jeg ikke bare tegner det inn, som i bunn og grunn er like greit, i hvert fall når du har gjort det en stund. Det krever bryn, er på en måte noe som er litt tricky, men hvis du har gjort det noen år, så kan du det. Du trenger ikke en stensil for å klare å få det til. Så jeg håper det ga et lite innblikk i hvordan denne her fungerer. Helt ærlig, ikke verdt pengene. Hvis dere finner disse stensilene uten denne her, prøv det gjerne. Fordi det er en grei hjelp når du ikke har helt grepet på det i begynnelsen. Men å kjøpe den paletten her som er, typ, jeg vet ikke om den selges i Norge, men hvis den gjør det så er den veldig, veldig dyr. Men disse fargene og øyenskygge og voks og hele greia, det er ikke veldig bra. Så jeg håper det var hjelpsomt, og så beklager jeg at jeg har tatt meg typ 6 måneder å lage denne videoen her. Men det er bedre sent enn aldri. Det blir ofte sånn med produkter som jeg ikke er helt fantastisk i ekstase på, fordi det er ikke så gøy å snakke eller bruke tid på produkter som er mindre gode. Så jeg beklager det, men håper det var hjelpsomt, og så snakkes vi snart. Ha det!